President, å diskutere helsepolitikk kan gjøres fra forskjellige perspektiver. Et perspektiv de store sammenslåingene, som vi nettopp har diskutert. Et annet perspektiv å se det fra pasienter, og ikke minst de svakeste pasientene sin side. La meg begynne med å si at jeg tror at alle har gledet seg de siste månedene over å få så sterke positive behandlingsresultat på medisin knyttet til behandling av ME-pasienter, som de resultatene vi har fått fra Fluge og Mæland sine studier på Haukelandssykehus. Det oppløftende, det optimistisk, det har brakt debatten knyttet til fibromyalgi og ME over i et noe annet spor enn det har vært i en lang periode, og det altså det å ta inn over seg den forandringen i kanskje virkelighetsoppfatningen jeg ønsker å få til, men også at vi må fremover rett og slett begynne å rette opp igjen en del av de tilnærmede helsemessige overgrepene som gjort mot en del av denne pasientgruppen opp gjennom årene. Historien om hvordan både det norske, men også andre lands helsevesen har behandlet pasienter med så invalidiserende sykdommer som dette, har ikke vært god, for å si det med et understatement. Det har rett og slett vært meget dårlig. Ja, det altså sånn at en overlege har uttalt her Saugstad at behandlingen av de dårligste ME-pasientene vår tids lobotomi. Det såpass dårlig, det står til med vår behandling av det. Jeg har derfor lyst til å bruke litt tid på å snakke om bakgrunnen for mitt spørsmål. For jeg har lyst til å konstatere at jeg også med glede i dag i avisen leser at regjeringen har bevilget, eller vil bevilge, ekstra penger til ME-forskning. At man også nå skjærer igjennom og etablerer senter for dette. Men det også utrolig viktig hva dette senteret får med seg av føring, og hvordan vi jobber videre med spørsmålene knyttet både til ME og til fibromyalgi. Det nemlig en historie som ikke har så mange gleder, og hvis jeg får lov å anbefale noen et lesestoff til julen, det blir ikke oppmuntrende julelesning, men det i hvert fall forstemmende, det å lese boken av Jørgen Jelstad, De bortgjemte, som en bok som beskriver både den forskningsmessige utviklingen, kanskje hvorfor det sporet feil, og mange enkelthistorier. Det et kampskrift, men det viktig, tror jeg, for alle som driver helsepolitikk, og har tatt inn over seg hvordan prestisjen kan sørge for at helsegevinsten ikke står i fokus for det som skjer. Det historier om arroganse i helsevesenet. Det historier om omsorgssvikt i førstelinjetjenesten. Det historier om mennesker som møter et velferdssamfunn gjennom, og et hjelpetilbud gjennom NAV uten forståelse. Og det har vært en påfallende liten forskningsprioritet på en omfattende sykdom, som altså et sted mellom anslagsvis 9 000 og 18 000 mennesker i Norge har, hvis du tar de som har ME-diagnose, og da opp i 100 000 hvis du tar med de som har fibromyalgi. Og når jeg nevner det, så det fordi det så mye likskap, det så mye slektskap mellom disse diagnosene, at det nesten vanskelig å skille, og mange har begge to. Det har vært påfallende lite forskningsprioritet, fordi at på et eller annet tidspunkt så fikk dette stempelet som en eller annen innbilt psykisk sykdom, fikk stempel for at mange i helsevesenet har skjøvet det vekk, til tross for at det veldig klart nå at det har veldig også somatiske årsaker og grunner. Når Fluge og Mæland har uttalt seg, så har de blant annet sagt at det som sjokkerte de kanskje mest, at en del av de pasientene som de fikk inn til seg for å drive forsøk på, var sykere enn mange av de sykeste kreftpasientene de tidligere hadde sett. Likevel har de vært holdt i skjul, de har vært vekke, de har ikke opplevd å få hjelp. Det også forstemmende å lese den SINTEF-rapporten som ble offentliggjort tidligere i år, som altså 4 år etter den forrige SINTEF-rapporten om omsorgstilbudet til de som har ME, konkluderer med nesten de samme som man altså da sa i 2007. Det mangel på kurativ behandling, det mangel på egnede behandlings-, rehabiliterings- og omsorgstilbud for gruppen. Det mangler kunnskap i sosial-, velferds- og helsetjenesten. Få kommuner har tilbud som ivaretar behovene. Flere helseforetak har ingen spesifikke helsetilbud til denne gruppen. Og det mangel på kompetanse og mangel på tilbud til barn og unge. Og det ligger altså barn på soverom i mørket i Norge
uten at de hverken har mulighet til å følge utdanning, gjøre noe av det barn skal gjøre, og heller ikke opplever å få tilbud. Disse konklusjonene kom også av den rapporten som gjort i 2007. Og det har altså ikke skjedd en bedring fra 2007 til 2011. Det burde det ha skjedd. Hva det som har gått galt? Ja, vel, dette en sykdom som ikke har fått status. Det en sykdom som blitt stemplet. Det en sykdom som, fordi man ikke vet årsaken til den, har ikke kommet igjennom, og som blitt såpass kontroversielle i årsaksforklaringene, og hva det kan være, at rett og slett mange av forskningsmiljøene har skydd å delta i utviklingen av tilbud og hjelp. Det arroganse. Senest for 2 dager siden fikk jeg brev fra en familie som nå opplevde at de ble fratatt pleiepenger av Nav, til tross for at de hadde et barn som ligger i en seng og trenger pleie, fordi at de da ikke opplever at dette kvalifiserer til pleiepengesystemet. Hva skal vi gjøre for å komme videre? Det bra at regjeringen stiller opp med 2 millioner kroner til å videreføre forskningsprosjektet til Fluge og Mela. Men det må nok mer enn 2 millioner kroner hvis du virkelig skal få gjort et gjennomført godt forsøk på dette. Det som min intensjon med denne interpellasjonen også, at det finnes mange andre behandlingsmetoder som i dag utprøvd eller prøves ut. Noen av de har ikke gode resultater, andre har gode resultater. Indikativt hvem det er kanskje fordi at noen av de resultatene kommer blant annet fordi man ikke har hatt de samme diagnosegruppene og brukt de samme samme typen diagnoser og diagnostisering for å bestemme hvem som skal delta. Men vi har altså et behov for å gjennomgå alle de behandlingsmetodene som i dag brukes, for å sikre om de gode, sikre om de har resultater, og begynne å fase ut noen av dem. Hovedtyngden i flere år i Norge har vært å sende disse pasientene til kognitiv terapi. Altså en psykologhjelp, psykiatrisk hjelp, som kanskje nå viser seg ikke være det beste, men for noen har det kanskje virket. Da blir det viktig å ta et grep rundt dette, og sørge for at alle metodene for behandling som gis, gjennomgås med samme strenge blikk på om det gir resultater, at det forskningsmeldes følges opp. Nav betaler for eksempel penger for at enkelte skal delta på det såkalte Lightning Process. Det et system som bygger mye på kognitiv terapi, men det ikke et medisinsk system. Men det må være en kvalifikasjon at man altså da faktisk forskningsmessig vurderer de resultatene når det offentlige med på å betale for det. Jeg ikke imot enkelte av løsningene, jeg bare for at vi nå kommer over i et annet spor, hvor altså man setter de samme klare kravene til alle deler av denne behandlingen, og hvor man forskningsmessig prioriterer å følge opp og vurdere resultatene av hvert enkelt av dem. Det også en situasjon hvor mange av pasientene for øyeblikket mange pasienter har ment at de har fått god hjelp av Lillestrøm-klinikken, som nå Helsedirektoratet har stilt spørsmålstegn ved om de kan dokumentere resultatene. Kanskje vårt svar burde vært heller å stille opp med penger for å forske på om resultatene faktisk der, og sørge for at vi bidrar til forskningsmessig å vurdere hvilke resultater vi får ut av det. I tillegg det et behov for mye mer forskning på årsaksforskningen, ikke bare på behandlingsspørsmålene, og komme videre for å få det til. Derfor mener jeg at vi må altså lage et eget program som sterkere enn det regjeringen også har lagt opp til, for å følge opp ME. Jeg mener ikke at dette en partipolitisk sak, jeg håper at dette en sak vi kan være enige om i Stortinget, at skal ha prioritet. For bakgrunnen for at vi nå bør gjøre og bruke mer på dette, størrelsen og unnlatelsessyndene som vi har hatt over så mange år i helsevesenet. Dette en pasientgruppe som har opplevd å bli mistrodd, som har opplevd å bli feilbehandlet, som har opplevd å bli stemplet med psykiatriske diagnoser og sendt til psykolog og psykiater som har sagt at ingenting feil med hodet ditt, men som har opplevd at det ikke noen som interesserer seg for å skape svar. Og det min utfordring til statsråden. Vil hun nå være villig til forskningsmessig å lage et helt annet stringent oppfølging av behandlingsmetodene, omsorgshjelpen, og ikke minst snakke med sine andre kolleger, ikke minst arbeidsministeren, for å sørge for at vi også sørger for at de familiene som fortsatt sliter, ikke opplever dobbelttrykk i det, både ikke få hjelp og å bli fratatt muligheten til å gi hjelp selv.